Hei sann folkens! Tidligere i år så hadde jeg en unboxing av et system som het Orca. Kort oppsummert så Orca et skalerbart navigasjonsprodukt for bruk i båt på sjøen. Enkleste form så det en app som du kan laste ned på telefonen din. Og så kan du bygge videre på det med for eksempel å kjøpe det som kalles Orca Core, som en GPS- og nettverkshub som du monterer inn i nettverket i båten, som da kan lese NMEA-data og andre data som du kobler til. I tillegg så kan du kjøpe den tableten som jeg har bak her, som heter Orca Display 2. Jeg har valgt å montere den på et ramfeste med et ladefeste som du også kan kjøpe med som tillegg. Det vil si at når jeg dokker tableten i ladefestet, så vil de lade av seg selv så lenge det står i båten og strømmen på. Så litt kort om min opplevelse av Orca i bruk. Det kanskje det enkleste systemet jeg har montert i båten. Hvis vi starter med Orca Core, så har jeg montert den enheten inne i dashbordet mitt. I tillegg så kobler jeg den til strøm og til NMEA-nettverket i båten min. Orca Core kommuniserer over Wi-Fi med Orca Display eller med appen du har på mobiltelefonen din. Noe som gjør at du kan få opp data, enten det forbruk, fart, hva det skal være, på mobiltelefonen eller displayet. Selve kartsystemet utrolig lekkert, det minimalistisk. Helt åpenbart at Orca vil at du skal se kun det som du må se på sjøen, og har valgt å rydde bort all annen, la oss kalle det unyttig informasjon. Og da det kanskje viktig å legge til at unyttig informasjon i Orca-verden, det ting som ikke har med sikker navigasjon på sjøen å gjøre. Så har de i tillegg masse fine ekstrafunksjoner. Du har oversikt over gjestehavner, over uthavner. I tillegg så har du loggboka, som kanskje den som jeg har vært mest fornøyd med. Du litt over gjennomsnittet interessert i å følge forbruk, se hvor langt du har kjørt på en dag, se hvor du har kjørt, se historiske spordata, så loggboka helt suveren. I tillegg så har Orca lagt inn værdata, så du kan altså hente inn værdata fra Yr. Det seg også værradar som viser regnfronter. Og ikke minst, Orca har en veldig kraftig autorouting-funksjon som lar deg velge et punkt i kartet, og så velger du navigere til, så setter Orca opp en anbefalt rute som du kan følge. Når det gjelder autoroutingen, så har jeg blandet følelser for den. Jeg må si det en av de beste autoroutingene jeg har testet, men den har en tendens til å glitche litt enkelte steder, særlig hvis det broer eller litt trange sund eller andre ting. Så vil den av og til lage litt rare ruter akkurat under det. Men alt i alt så autoroutingen helt suveren. Du misfornøyd med ruta som blir foreslått, så kan du også gå inn og endre ruta manuelt, sånn som du vil ha den etterpå. Og selvfølgelig så kan du også lagre ruta. Orca har i tillegg til kartvisningen også lagt inn mulighet for å vise høyoppløselig flyfoto. Veldig god kvalitet på flyfotoene. Kan nevne at jeg var opp Telemarkskanalen i sommer. Der var riktig nok ikke dybdedataene i Orca spesielt gode. Der hadde jeg kun omriss av vassdraget. Men jeg brukte Orca sammen med flyfotoet for å kunne navigere og gjøre meg kjent oppover den trange Telemarkskanalen. Kjapt oppsummert om Orca. Vil jeg anbefale det, og hvem det til? Ja, jeg vil anbefale det. Hvem det til? Jeg vil si det kan brukes som et frittstående produkt i en båt uten vanlige kartplotter, hvis du ikke stiller alt for store krav til navigasjonssystemet ditt i båten. Det vil gjøre alt du trenger til formålet å navigere. Hvis du har et
eksisterende nettverk i båten, en eksisterende kartbåt med et kart, så vil likevel funksjonene i Orca gi et supplement som absolutt verdt å vurdere. Og da snakker jeg også om det med å kunne vise motordata, forbruk, slepespor og alt det her, men også som en ekstra sikkerhet, backup-system, hvis du skulle miste GPS-signal eller annet skulle skje med kartplotteren. Og jeg må innrømme at på lengre transportetapper så kartet i Orca mer behagelig å se på, fordi det mindre informasjon der, det mer lettlest. Jeg kjempefornøyd med Orca, har gjort akkurat det jeg ønsket at det skulle gjøre. Norskprodusert, spennende, innovativt. Hva det som ikke å like? Jeg vet ikke. Ta en titt på Orca. Har dere spørsmål om Orca, så må dere gjerne ta kontakt med meg, så skal jeg dele fritt av mine egne erfaringer. Takk for meg. Vi ses.